Magnus Langerud, hvordan synes du kampen gikk? Ja, jeg synes det gikk greit. Vi spiller bra i perioder, og tross for et litt ujevnt underlag, så spiller vi bra. Ja, hvordan føler du selv at du fikk det til? Nei, det gikk sånn tålig greit i dag, men fikk i hvert fall lagt ned godt arbeid i løpet der. Målet som kommer, hvordan er du, ser du de? Nei, jeg synes det kommer mye bra spill, og dødballskåring i tillegg, så det har vi jobbet med, det er viktig for laget. Takk skal du ha. Yes.